Hei, og velkommen til Verenes kreative Girl Cave. I dag så skal jeg vise deg hvordan du kan lage en liten bil i papir, som passer perfekt i en eksplosjonsboks. Da skal vi lage en bil som passer til denne eksplosjonsboksen, som jeg lagde i den forrige videoen. Sånn ser bilen ut som vi skal lage. Og da jeg søkte på nettet etter hvordan man kunne lage små biler, så fant jeg fant veldig mye rart, men det var liksom ingenting som jeg synes passet. Så jeg utviklet min egen lille teknikk. Og den får du så klart veldig gjerne bruke. Og hvis du i tillegg tagger meg på nettet, hvis du legger ut det du har laget, så blir jeg veldig glad, for det hadde vært morsomt å se hva andre gjør. Jeg starter med en bit med kartong som er 7 cm ganger 13 cm. Jeg skal først skåre på den, eller lage pregekanter som det heter på norsk, har jeg lært nå. Og da preger jeg først på 1,5 cm. Så preger jeg på 4,5 cm. Så setter jeg den på 6,5 cm. Og der skal jeg ikke prege, men jeg skal lage et lite merke. Skal vi bare se om jeg har gjort av blyanten min. Ja, den har rømt den også, så da tar jeg bare båndfolderen min, og så lager jeg et lite merke i kanten her. Kanskje jeg vet 6,5 cm. Så går vi til 10 cm. Og skårer der. Og så siste er på 11,5 cm. Skårer der. Så setter jeg biten min på høykant på 1,5 cm. Skårer hele veien ned. Og gjør det samme på andre siden. 1,5 cm. Skårer hele veien ned. Sånn. Og nå trenger jeg en blyant, så nå må jeg finne den. Jeg hadde ikke vært så langt, heldigvis. Og så tar jeg noe som er rundt. I dette tilfellet så tar jeg limtuben min. Og hvis du ser her nå, skal jeg bare markere. Her markerte jeg altså på 6,5 cm på begge sider. Og det er bare for at jeg skal kunne lage buen, den som kommer her. Og da tar jeg, i dette tilfellet så tar jeg limflaska mi, men du kan ta noe annet hvis du har noe som passer. Og så setter jeg den så den passer akkurat inn i hjørnet her, hvor de krysser hverandre sånn. Og det er altså, her har den første til 1,5, og så skårer jeg på 4,5, og det er i den kryssningen her som vi skal markere. Og da setter jeg den sånn at den treffer akkurat på krysset der, og at jeg treffer markeringen her oppe, sånn at jeg kan lage en bue fra krysset og opp til kanten. Og det samme gjør jeg på andre siden. Fra krysset her, og en bue, og opp til markeringen min på 6,5 cm. Sånn. Så skal vi klippe litt. Først så skal vi klippe bort dette hjørnet, og det skal klippes helt bort. Begge sider. Det her blir liksom frontruta på bilen. Det her blir panseret. På panseret skal vi bøye, så der må vi dele det i 3 biter, tenker jeg passer. Så jeg deler den så jeg har 1, 2, 3 biter. Så klipper jeg bort der vi markerte. Det har jeg tegnet med blyant. Det klipper jeg bort sånn, jeg klipper etter den streken. De 3 her, de blir fliker som vi skal bøye inn. Og derfor så skråklipper jeg dem litt, sånn at de skal få
plass under panseret. Og så klipper jeg dem av, for de behøver ikke være så lange. Sånn. Ferdig med dem. Så gjør jeg samme på andre siden. Deler i 3. Skråklipper alle. Og gjør dem litt kortere. Og så klipper jeg til buen. Og så er de ikke like på hver sin side der. Den er bredere enn den, for eksempel, men det spiller ikke så stor rolle, for de kommer ikke til å synes i alle fall. Så på baksiden, eller baksiden av bilen, dette blir jo rumpa på bilen, så klipper jeg inn på den, og inn på den, og skråklipper begge to. Og klipper dem begge to litt kortere. Og samme på den andre siden. Pass på at du ikke klipper den her skrå, for det er baksiden på bilen. Rumpa på bilen liksom, så den vil vi ha rett. Sånn. Da er vi klare til å brette. Det her er som sagt frontruta, så den bretter jeg fra meg. Så bretter jeg disse flikene inn mot meg. Den neste store bretten her bretter jeg mot meg. Bretter siden på bilen inn, på begge sider. Og på baksiden så bretter jeg begge inn mot meg. Og flikene inn. Og så går jeg over for å være sikker på at jeg får skarpe og fine bretter. Da er det bare å finne fram limet. Og nå kommer det som er kanskje mest tricky, men som ikke er så vanskelig egentlig, bare man har gjort det et par ganger. Ta lim på, pass på at du får lim helt opp til kanten. Og så bøyer vi den inn, sånn at den følger den buede kanten som vi klippet her. Og så gjelder det å holde sånn at limet rekker å feste seg. I sånne tilfeller man skulle hatt en hånd til. Sånn. Ja, den snek seg litt opp. Den dytter vi ned. Og presser den på plass. Sånn. På en side. Og så gjør vi samme på andre. Ta lim på. Pass på at du får helt opp til kanten, og at det ikke blir for mye lim, for da tyter det bare over. Bøyer den så du får samme bue som den kanten som vi klippet. Så gjelder det bare å overtale den til å holde formen til limet har festet seg. Litt pjuklete er det, men det er ikke umulig. Sånn. Presser litt imot med fingeren inni der. Sånn. Da er fronten på bilen nesten klar. Så er det baksiden. Og da skal jo disse flikene limes fast på hver sin side av bilen bak her. Så jeg tar lim på. Her tar jeg begge på en gang. Passer igjen på at de er vinkelrett på her. Du kan faktisk skrå den litt hvis du vil, og få et litt mer sånn racerbilaktig preg, og det er kanskje ikke så dumt. Du kan jo for eksempel lage, hva heter han i Shock Cars? Lyne McQueen.
Sånn. Og så skal den nedi og limes på begge sider. Og her er det vanskelig å komme til med fingrene, så jeg pleier å bruke pinsetten min, for jeg har en sånn som går i vinkel, og så klemmer jeg den til, så at den sitter. Der har vi den. Så skal vi lage tilbehør, holdt jeg på å si. Og da har jeg klippet ut en bit her i gul kartong. Nå skal være frontruta. Den er jeg faktisk ikke helt sikker på hvor stor den er, så den skal jeg måle, så du får riktig mål på den. Den er altså da 3,5 centimeter ganger 1,2 centimeter. Når det begynner å bli så smått, så synes jeg det er bra å jobbe med pinsett. Litt mer presisjon. Sånn. Og så skal vi så klart ha hjul. Så jeg har stanset ut 4 hjul her, og 4 felger. Hvis du vil lage en steampunk-bil, så kan du jo bruke tannhjul kanskje, det hadde vært kult. Sånn, og da tar vi bare lim på hver felg, og setter i midten. Så synes jeg at det er viktig at de hjulene sitter liksom rett på, at det ser bra ut. Så bilen står støtt liksom på 4 hjul, at det ikke er ett hjul som er limt på sånn at det blir høyere enn de andre. Så jeg har faktisk markert på undersiden, så har jeg markert midten bare med en blyantstrek. Eller cirka midten da, det bør ikke være helt perfekt liksom, men da har jeg i hvert fall en idé om cirka hvor midten er. Og så ser jeg under bilen, og så tenker jeg hvor vil jeg ha hjulene? Jo, jeg vil kanskje ha et hjul her. Så tegner jeg bare en svak strek over her. Den får være, hva heter det? Navet? Nei, det heter ikke det. Lenge siden jeg jobbet med bil, kjenner jeg. Ja. I alle fall så markerer jeg på undersiden bare for å vite sånn cirka hvor jeg vil ha det hjulet. Og da ser jeg på streken, plasserer hjulet midt på den streken, og så har jeg streken på selve baksiden av hjulet, så vet jeg at den skal stå på kanten der. Så nå har jeg en strek sånn, og en strek sånn, og den er liksom i senteret av hjulet, hvis det ga mening. Og da vet jeg at hjulene kommer på helt riktig sted. At det ser bra ut. Sånn. Da har vi en liten bil. Jeg synes at det var morsomt å dekorere bilen litt, så jeg har på den som jeg viste deg helt først, så har jeg satt en stripe her med noe mønsterpapir som jeg hadde. Og så har jeg lagd lykter, og det tenkte jeg skulle gjøre med den her også. Og da har jeg stanset ut 2 sirkler i gult papir. Og så klipper jeg rett og slett bare av en bit nederst. Så jeg får 2 halvmåner. Og de limer jeg på foran her. Og på denne så ser du at der har jeg bare tegnet med tusj øynene. Men her så tenkte jeg at jeg skulle
sette på små sirkler som øyne, eller som pupiller da. Skal vi se hvordan det blir. Her kan man selvfølgelig bruke sikkert steiner også, strasssteiner, det hadde sikkert vært ganske kult. Sånn. Den ble da ganske søt. Så har jeg også gjort på den andre her, så har jeg tatt en hvit tusj og bare markert liksom highlights på dekkene. Og så har jeg markert, det er ikke så lett å se på det gule her, men liksom skinn i frontruta. Da er den lille bilen klar. Og vi kan plassere den inn i eksplosjonsboksen vår. Og hvordan jeg lager den eksplosjonsboksen, det linker jeg til oppe i hjørnet, den videoen der jeg viser det. Og som du ser nå, jeg har gjort den i samme farge som hovedarket her, liksom. Men det kan man jo velge å gjøre en helt annen farge hvis man vil det. En julebil, kanskje, med en nisse i. Det kan være fint. Men da er det bare å lukke igjen boksen sånn. Pynte litt mer på toppen, kanskje. Og så kan du gi den bort. Og når mottakeren får den, tada! En bil. Sånn ble bilen. Jeg synes den er ganske søt. Og den kan man jo gjøre til veldig mye forskjellig. Man kan sikkert lage en henger med, for eksempel. En hestehenger, eller en julebil med nisser og alver og juletrær og sånt i. Det passer jo snart når vi begynner å nærme oss jul. Og jeg håper at du kan få glede av mitt lille mønster for å lage en bil. Og som sagt, hvis du velger å bruke det, så blir jeg veldig glad hvis du tagger meg når du viser frem det du har gjort på internett. Da håper jeg rett og slett at jeg har kunnet lære noe nytt med denne lille bilen og inspirert deg litt. Og jeg håper at du har lyst til å følge meg på kanalen min, og at du trykker subscribe på knappen under, og den lille bjella også, så får du et varsel neste gang jeg gjør en ny video. Så da håper jeg som vanlig at jeg ser deg i neste video også. Ha det!